er der, du er grå. Hva dere driver med nå, gutter? De slår på oddetall først nå. Ja, det vi gjør nå er at vi kjører coin toss. Jeg ser rett inn I kamera. Gjør det. Du bra på kamera, Nåren. Det man skal? Ja. Rett inn I kamera, jeg ser på deg. Vi skal nå kjøre coin toss for å finne ut hvilke av gutta som skal slå ut på oddetall eller partall. Da. Ja. I dette tilfellet så jeg, Peder, Du kron. Jeg kron. Lasse ja. Mynt. Ja. Ja. Så du skal slå fire coin toss? Ja. Ok, skjønner. Hva har du, Lasse? Hva har du, Lund? Kron. Aldri gutt. Det er... Lund starter. Lund på oddetall. Da må jeg slå ut på hull 5, da. Ja. Ja. Og så det da... Sorry. Da kan vi kjøre... Riese og Vinter, da. Riese og Vinter. Hvem hvem? Riese kron. Nei, det blir ikke. Du kron. Vinter kron. Ja. Mynt! Sedmund, sett mynt! Mynt! Sedmund, sett mynt! Nei! Ja! Nei! Hvordan kan jeg vippe over deg? Ja, det bra. Så det der. Slå, ta det slå mål. Det godt. Seiken. Oddetal, okay. Oddetal. Boris og Michael. Michael. Boris. Det heddrein, da. Boris kron. Ja. Tuhus mynt. Ja. Tuhus. Du får hull 5. Du har oddetall. Michael. Den kan jeg flippe, for det jo Einar. Ja, det oss. Her liker jeg tro. Ja. Har det noe betydning for dere? Nei. Lengdemessig? Nei. Det drar vi uansett, ikke? Det blir røft på femmeren uansett, tenker jeg da. Ja, hva landstid og handicapet? To. Ja, pluss to. Da han kron, jeg mynt. Mynt. Hva faen? Det blir longest. Det her bare å si, boja. En. Defending champions. Faen, det sant, Lund, Mr. Gerhardsen. We'll be happening play, yes, let's get it on! Lag 2? Ja, lag 2. Einar og Peder. Kjør på. Lag 3, Sædmundset, Jon Arne, Sædmundset, Riese og... Lag 3, Riese Vinter, jeg bare ser her. Champions League. Det siste gangen vi hører I dag. Mm. Ja, ikke sant. Så... Det bra lag. Får litt opp under håndstand. Se på magen din, jeg forklarer. Så dere lag 4? Ja, vi har allerede vunnet. Vi har tatt seg med forskudd. Ja, det bra. Men kjør. Velkommen til FMF Invitational. Me first. Og boksen gul. Staff! To! Fyr som drar på det, da. Fyrfassen sitter. Fyrfassen er flott å være. Takk, Ivarne. Det var snittet. Passer til den brune genser og blå buksa. Takk! Smelt på en, nå. Oi. Køtt litt I lær, fatter! Det ikke bunker den, da. Perfekt. Det ikke lang nok den, vet du. Nei, det ikke bunker den, da. Det perfekt, da. Bra. Ja, da. Jeg synes det snilt å gi, liksom... Jeg trodde du skulle bare se det opp på tiklåsen der, Sigurd, faktisk. Hæ? Sånn. Skal jeg smelle på en nå, eller? Perfekt! Oi, oi. Deilig! Innenfor. Innenfor. Litt av køtt ut høyre I fairway. Ja. Du slo en deepen på hvert fall 2-0-3 med vinden. Ja. Tuhus venstre, Vinter venstre. Ja. Det I gang. Vi føler dere at dere har et psykologisk overtak etter at dere regjerende mestre og streffer fairway på det. Ja, men det så veldig slitsomt. Lasse så stresset, vet du. Det var med. Så slutt å være så stresset. Livet bare jævlig stress, ikke sant? Du skjønner. Ja. Det liksom... Layback fyr, ass. Du må liksom, ja, nydelig. Lykke til, da. Få innspillet, gutter. Ja. Kommer jeg på hvordan ballen ligger, da. Få se. Ja, du... Litt igel etter, da. Litt igel, da. Ja. Har dere trua I dag? 100%. Ja, det
allerede vunnet. Vi har vunnet på Vestil. Vi har det. Hvis jeg kommer meg over på femmeren. Ja, det det da. Det veldig lite. Helt riktig gjort. Jeg jobber med broren. Nå får vi se... Lærer i Drammen. Herlig. Jeg gleder meg, Boris. Nei, det ikke noe lett. Bra slag, Boris. Jeg trenger det. Jeg tror ikke jeg kommer opp der med Filjak. Bedre å være litt kort enn lang her, da. Ja, men jeg er ikke lang. Har jeg noen gang vært lang? Nei. Kjør. Jeg treffer den jo ikke, ikke sant? Men, ja, vi prøver. Yes. Åh, den er lost. Sitt! Nei, det sitter ikke den. Kjør! Tykk! Bra! Nærmeste blir jo droppet her, da. Ja. Det ballplassering uansett. Ja, ja. Nei! Hva er det du sier for noe? Helt så deilig da! Ja. Men du kunne gjort som meg da! Du må jo starte med rett utfordring da! Klager du, Vesti? Ja, bare min provisorisk ligger på grim, sånn! Ja, men den ligger jo fint da! Vi må ikke klage for mye nå, vet du. Om dere ikke gjør burly her, da gjør dere andre burly. Sitt her, da. Å, vi er ikke ferdig, da! Peder, slag nummer 4 på hull nummer 1. Sett den inntil for å forhåpentligvis en liten open down for par. Døffer han den? Så de er fortsatt ikke på grin, altså. De er fortsatt ikke på grin. Einar! Einar! Det kan at du må være veg! Jeg kan putte den! Ja. Boris Alexander Kristoff her altså for Burley. Du smalt vegen 15 kort og 15 høyre. Hvordan er det? Nei, så jeg putter for burly da. Er det din burly putter da? Ja, det er min burly putt. Jeg er garantert burly. Så kjør den rett og du kjopp på den. Hulk Hogan! Du trevet med der, altså. Ja, det stemmer det, Vesti. Så feil vei, ja. This for par. Du hadde trenet å putte i hele vitre. Han står feil vei, han. Er det kamera zoomet litt, Vesti? Det er bra zoomet inn, ja. Ja. Det merker jeg nå. Den er ikke gib. Var det for par? Det var for par, ja. Hva på vei til å gjøre det da? Er det null toleranse på grip, eller er det helt null? Ja, i dag er det det. Si vi da, som har en meters for boogie. Ja. Jeg tenker på det. Hva står det, bare for å være sikker? Ikke så verst det da. Er det lov å ta flagget forresten? Nei, jeg tror ikke det. Toppidrettsarrangement, ja. Men Risa er jo med da, så kanskje det er et toppidrettsarrangement. Jeg sa ingenting. Jeg sa absolutt ingenting. Kom igjen da også. Oh.
Den gikk den veien. Den give. Lattis. Den ikke give. Kosa meg der. Du får den på hull 1, naturligvis. Det ikke to parputter, det en bogeyputt og parputter. Ja. Godt oppsummert, Stian. Godt oppsummert. Ja, takk. Det var ikke det som var meningen, da. Prøv det. Ja, fikk du det. Åååååå! Michael, Gjør sånn, Michael. Gjør sånn. Pedersen? Her har vi jo favorittene som står med den her for boogie på ulet. Ja. Den seig, ass, Michael, mann. Da ser jeg putt det. Stillingen er en over, og resten er på par etter hull 1. Løn, har du ballen? Alle skal prøve seg på hull 12, hvertfall. Får jeg se på de mentale ferdighetene dine, Jon Arne? Rolig og lun, da. Vær nervøs. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Ja, den i spill. Bra mentalt. Hva sier du? Har du noe å si hvem som går og sånn, eller? Det jo 190 meter til pinnen, da. Inn i vind. Ja, ja, men det i fairway. Se hva de andre gjør først, før du kommenterer noe. Takk da! Det så dabba han nå. 2021. Oi, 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 oi. Hør, vind tar den, da. Boris bruker ikke. Se på vind, følg med. Ligger bra der, 100 meter kortere enn Riese. Ja. Riese bare, faen, det ikke jeg som skal slå. Ja, bare... Fairway, han har innsett på firula, no problem. Han må nå inn, da. Det ikke du til slår, det han til slår. Der, oi, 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 oi! Nei! Jeg er nok inn derfra, derimot. Gutta er tre over etter to, ass. Gud, fairway. Tre over etter to, ass. Vi saker ikke. Og så der, og prøver man å putte den der, så kommer han. Så kommer han slår den der. Lasse, hold igjen litt, da. Jeg orker ikke å pette. Ja, greit. Det jo det vi snakket om i bilen. Nå det mer vi nå her. Kalt var det også. Grin det. Hvorfor slo de drå du feide her? 203 meter inn. Jeg når jo ikke pinnen. Det wood, det. Den vinden her. Nei! Hvordan tar du vinter? 203 meter. 203? Spilles typ 220. Det bra du sier. Fordi det hadde gjerne. Ja. Det er ikke håpløst den der. Ligger bakkant grin, cirka. Det klekkes mye nå, i hvert fall det. Det klekkes mye. Her vi naboer. Partneren er der. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Åh! Oi, oi! Jeg kunne ikke fått det bedre. Det var det vi snakket om før starten. Gjør det enkelt. Bare for oss. Alle latter det. Ja, det er ikke noe tydelig bra miste der, da. Det så verre ut. Michael, Michael, tar du med min? Bra kjip, Riese! Bra, Simon. Thank you.
Dagens I swear the highs ain't high enough. God knows the lows won't let me up. The space and time between you and I, I'll never leave you in the dust. But the skies are no matter. I saved the place that I call home. I keep driving our feet. Stian. Men det å stå og le I bag I da stå opp til da ute her. Ta litt respekt da. Løn da faen. Litt respekt da. Vinter, går du vekk når du står og ler over ballen da? Jeg hadde satt startkontroll. Gi meg en fitteputt. Det var vind som tok den. Blåste opp litt. Ja, det blåste opp litt, ja. Jeg gir deg I hvert fall putt da I forhold til... La du slå herfra da, for nå skal vi ikke slå fra treen liksom. Ja, jeg trodde vi ikke skulle slå fra dametid da. Jeg får ni. Droppa der. Nei, den bra. Spinn. Ja, bra det, Peder. Du spinner ikke. En bra kameraarbeid på den ballen der. Nei. Oi! Det the pressure is on, motherfucker! Det her må komme opp sånn ned til gaten. Så du ser det et litt lysere felt? Partner! Men du ser det stort. Oi, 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 bra putt. Nydelig putt. Bra putt. En meter kortere av den, så det jo litt lysere. Du må liksom komme. Jeg tror du har den her, Josh. Pass på at den et dunkerslag. Klasse. Klasse, Lasse. Hun gjorde det. Ja. No photos, please. No photos, please. Thank you. No cameras. Silence. Silence. Oi, oi, oi! Det dobberen sin, det. Ja, det sjukt. Vi kommer nå. Bare vi har femmeren, liksom, den fin. Ja. Gleder meg skikkelig til det. Vi skal få den på neste, eller? Vi skal litt fremme. Ja. På Gud. Ja. Det er ikke helt frem der. Det ikke alt som måler den første. Åh!
jeg vet. Men det var det kanskje greit å stå på det gav, da. Hæ? Jeg tror ikke det så kort som du tror det Nei, men den måtte du fra foran meg. Jeg tror det fortsatt det sånn 200 og... Hva stillingen, Stian? Vi par. Ja. En over. En over på Riese Vinter, tre over på Vesti og Peder. Ja. Og tre over. Nei, to over. To over på Boris og Marius. Yes, nydelig. Der ja, liten tynn stinger. Den ikke tjukk. Hvorfor ikke bløtt da? Den ikke tjukk. Der ja. Den ikke deep heller. Vi midt i fairway da. Jon Arne Sæd Munset. Midt i fairway da. Slapp av. Skjønner ikke hva klager. 110 meter inn, ja. Det faktisk grei rumpe på rødt også, nå. Løp litt trappeløp, han. Løp litt trappeløp, han. Faen, det lyden der, jeg tror han skjønte. Det swang. Kerri og Peder sitt trer her med 40 meter. Ja. Har du ballen? Den ligger fremme i dreier. Yeah! Tar de seire man får, sier. Det var crispa, da. Hæ? Det var crispa. Jævlig bra. Han sa sikkert noe ved pinnen, sånn. Det er ikke langt. Altså, vi skal ikke ha på oss at vi bruker lang tid. Fordi fra Peder... 2 sekunder før Peder slo, så satte jeg på kamera, og nå har 3 mann slått ut på 1 minutt og 15 sekunder. Ja. Så er det Lasse som finner ut i. Også er det Lasse, da. Hva er mer batteri på den her? Hva er mer batteri på den her? Perfekt! Deilig, ass! Sånn, Peder, vil jeg han! Hva tror jeg på denne her? Deilig. Vi trenger en ful nå. Den jo klasse! Vær riktig, da! Gå i, da! Bra par! Takk, takk! Ja, det jo. Liten bløder. Oi! Åååå! Det er tre gulten, den her. Jeg skal alle utløse på 4. Jeg skal på 3 ulo på. Hele veien oppa. Den er stein i putten der, eller? Ja, den er fin. Hva slags, Stian? Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Nei! Åh! Vi setter den der, da! Grise meldte 4-klutt, da! Oi, kameraet var ikke på, eller? Jævlig bra, Boris. Michael bare, å, nå lukter det. Nå, den putten vil ikke jeg ha, liksom. Setter i fare, kanskje. Bra tempo, da. Kanskje. Kom igjen da! I alle dager. Altså, kan du ikke legge for deg der da, når du kommer dit? Du faen, jeg angrer på at jeg sa noe. Det har vært rått over kanten. Hvor mange straffer er det nå hver gang? Skal vi holde helt kjeft? Det kan enda du må droppe på neste, altså, Peder. Var det på vei andre veien? Nei, det går bra. Da må jeg slå en ny bakfra. Nei, det må du ikke. Jo, det må du faktisk. Jo. Vi må kjøre det. Du kan gå frem, da. Vi må slå en ny bakfra. Hvis det er noe. Ja, vi sier det. Dropp sånn er det. Yeah, bra bogey.
Da ble det en par der. Langt det hullet her er, så er det langt bak det. Der er hvit. Dit skal vi. Flagget hen. For dette er du. Flagget er der borte. Det er der vi. Der borte. Og det er altså to... Hvis du tar av deg brillene, så ser du ikke flagget. Nei, jeg vet ikke det. Altså 2.20 over, 2.26 flagg inn i vinden. Og flagget er høyre. Markus slår først. 2.28 herfra. 2.28 til flagget. Inn i vinden. Markus slår først. Det er ikke droppesone. Her kan vi bestå en stund. Ja. Vittusen, jeg sikter venstre på grinn. Over grinn. Nei, nei, nei. Ja, det er... Skal gå for pinnen der. Nå slår han lille babyfeien nå. Nå skal jeg legge til samme faen hvor den droppesonen er. Han må droppe her uansett. Bortsett fra overgrin da. Overgrin er ikke her. Nei, overgrin er ikke her. Jeg tror man tjener på å skippe tredje slaget. Du bare flekken drar vi bare. Ja, gå over da. Så Båge går igjen. Kjør! Hva sikker du på bunkeren med Fade? Bare ditt og bare datt? Ja, klasse. Jeg melder kilo, jeg bare med. Oi, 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 oi. Er den lang nok da? Er den lang nok? Nydelig, oi, klasse! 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 Den er så klasse da. Ja, den der er klasse. Ja, det er klasse. Det er faen så vidt over. Litt mer vind der, så bare du... Men den er på grin. Ja, det er det. Pass på nå, hvis han slår den dårlig, så må du slå. Ja, ja det er jo drive min ligger her. Den er jo perfekt. Spiller med vinn, jeg. Har du 2.20 her, ja? Ja. Ja, det var lurt. Jeg så den forrige. Følg to. Åh, den blir bra. Bra vinter. Faen, feider ikke den, da. Lenge unna den min, da. Er det lenge? Oi, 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 oi. Ja, okay, ja, det mener, ja, ok. Skal vi gå og lete på dere, så det... 3 minutter fra nå. Spring. Da er det bare løp, ass. Du er litt lettet nå, Peder. Ja, det er veldig fint. Er det sånn en måte sykeste sånn når man ringer og hjelper en du har bakom meg, eller? Nå må noen... Lasse, du er klar for å lase her på andre slag, eller? Ja, ja. Den skal ha venstre. We're heading left, boys. Jeg bare står der først. Ja, så kom dobbeltåsen her, da. Det var synd. Ja, det var. Jeg tror du, hvis du treffer den, så er det slag venstre. Walking alone in the shores along in. Walking alone in the shores along in. Ja, den er bra. Perfekt, det er skift, da. Eller var den, da? Det er plugger så jævlig bunkert. Det er lett, da. Sitt. Det er nesten bedre at du får kippe deg fra puttet derfra, faktisk. Ja, fuck. Har ikke alle fire slått på? Har ikke alle fire slått på? Har ikke alle fire slått på? Jo, men... Han gikk 5 på, da. Jeg vet jo om noe. Faen, altså bare fuck ut av riset. Fuck det, altså. Ja. Så vinner vi da, for jeg kanskje. Pass om det. Okay, den er der! Sitt! Oi, oi! Kortslående bulgarer. Du er happy nå, eller? Ja, altså, dette her blir... Jeg kan bare si det med en gang, da. Dette her er enten birdie eller boogie, altså den her skal gå i. Den skal i? Ja. Det er birdie eller boogie. Det er til fansa våre som har tippet på oss med det hullet her på konkurransen. Ok. Best score her! Det er det, helt riktig. Der sliter dem, da. Ja, de gjør det. Hvem da? Hvem er det som sliter? Tuhus and Barilla Hawala Hawasa. Sånn er til Tuhus og Boris for en putt. Hvor lang er den her? 35? Ja, mer. 40? 45.
Så vi tenker ikke utgangspunktet make? Nei, den ikke I 9 av 10 ganger. Det ikke. Jeg går den ikke inn halvveis der, liksom. Nei. Ikke sånn. Gjør det. Nå gjør jeg det på forrige, så gjør du det nå. Ikke til, da. Det klart, ja. Det klart. Jeg leder på grin. Jeg får ikke inn Michael og flagget I bildet. Stod den, da. Litt lav. Lasse Gerhardsen. Altså, den ikke, den 14. mai 2021. Har den. Alt innenfor to her. Alt innenfor to, liksom. Så Lasse, det ikke så gærent. Funker. Åh, det må sitte. Hva trappen da? Nei, la meg litt. Ja, la meg litt. Sitt. Den helt... Sitt! Best score today goes to... Det viktig å være enig. Jo, men folk sånn liker det. Sånn. Sånn. Faen, Jesus, den bedre. Det hadde vært to jævlig bra dobler på de partierne. Han satt jo faen meg den dobler. Ja, det var det han sa da. Nå hopp. Hva synes du går til tattende? Du vet ikke hva? Du må holde deg igjen. Åh, det så viktig. Men... Ja. Overanalyser den der nå. Det synes jeg lurt. Sånn, ja. To stykker som leder. Innsiden høyre, innsiden venstre. Fy faen. En halv dimpel venstre. Lille dippeten I linja der, da. Bra mentalfest. Ja, sterkt. Det der YouTube-mentalen. Åh! Det litt seilig gjort, altså. Ha! Far! Sterk far. Peder. Peder. Jeg vil bare si at de som tippet på oss på den konkurransen her, dere var smarte. Oss. Ja, hæ? Det så viktig, vet du. Det så viktig. La drive. Ja, ok. Jeg kan ikke slå så hardt jeg vil, altså jeg følger tilbake nå, altså. Peder, hvis du når over den bunkeren der, så jeg... Ja, det egentlig greit, det. Ja. Hvis du ser det venstre, det trærne, da det der til trærne. Du gjør det, ja. Bra, Lasse. Hva slag? Jeg gjør det, du da. Hvis du bare ser... Hvis du bare vrir kameret til venstre, så sitter jeg til fairway på venstre. Der sitter jeg, vet du. Nydelig greit å stille inn litt grann der, ja. Nå klarte han å stelle seg akkurat så han fikk vise fram Champions League-trofé I kamera også. Åh, troffa da! Jeg slår plugg I boka, du sjukken. Jeg tar plugg I boka, jeg. Tre runder over 80 tida. 2,28. 2,26. Perfekt! Ja! Den så kort! Akkurat dit jeg sånn. Ja, men den perfekt, da. Den ruller ikke ut. Nei. Hvor den? Så ikke. Nei, jeg vet ikke om den nådde den frem.
Det lenger enn Peder sin. Hei, Peder, Jørgen. Peder, skal du druse, eller? Ja, jeg må prøve på det nå. Drus, da. Ja. Den, oi! Er det bra, Peder? Ja, Pedersen! Sitt av fire gode utslag ut der. Du kan ha en kompis. Hva tenker du, Jager? Over bunkerne? Ja. Så får jeg noen 6 kilo. Du setter den litt lavere. Han er så ivrig, skjønner du, det er der det ligger. Ja, han jo. Ja. Det er silence. Du får ikke hørt hva dere sier. Kjører ikke driver opp til dekka? Ja, hvor du holder kjæft. Over bunkerne. 60 grader, tatt inn 40. Ok. Slaget der, ja. Spinn! Spinn i. Åh, den er over. Mot raka, men rå. Ja. Litt mer høyere enn raka. Jeg tror du kommer over den første leppa der, skjønner jeg. Der er det 190. Ja, men det er greit, det. Det er helt greit, det. Fy faen, det er så viktig jeg treffer ballen. Lundi, hva tenker vi her? Full wood, da. Full wood? Liten draw inn der. Deilig. Oi, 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 oi! Get down! Jeg så ikke hvor den landet er. Litt langt. Greit hus. Rett frem. Rett frem? Rett frem over bunkeren. Ja. Slitt. Den kan bli bra, den. Ja, ta slag. Nesten. Hele veien. Gå i. Oh! Nydelig! Det var ikke noe du gjorde på, det var langt ifra. Bedre enn deg da, ikke at det skal så jævla mye til. Åh, hei! Oh! Det er 40 meter nærmere også. Ja, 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 ja. Så jeg gikk 88 i Bergen. Takk for det, takk. Åh, den tjekka greit. Faen, har du renset her inne, eller? Det blir lett. Ja, det blir lett. Treff, treff! Kjør! Men det fordi jeg treiker. Hører du ikke han? Fy faen, hvor shit. Ta den med den driven der. Ja. Deilig det. Bare glede meg til du misser en unna på 5 meter, skal jeg rope litt. Jeg har ikke hittet meg. Jip! Ja, ja, ja. Oi! Oi! Der er det på grin! Oi! Hei! Din hei! Lasse, synd vi fikk den på kamera, da. Der skal vi ha navn, telefonen, alt. Det er sånn Michael, på Bærum. Det er ikke en sak. Bra på det. Bra! Som følger, Lund Gerhardsen leder 1-0.
over. Så følger vi to, Peder og Vestereng, på to over. Så de to andre lagene tre over. Nydelig.